Hei på deg, og hjertelig velkommen til modulen Interaktiv tavle. I hundrevis av år har krittavla vært et viktig undervisningsmateriell for lærere. Det har vært et viktig verktøy for å kunne forklare og visualisere formidlingen til læreren. Men det har i veldig stor grad vært formidling, derav uttrykket tavleundervisning. En setting der det læreren som mest aktiv. Tavla har hele tiden kommet i nye utforminger, uten at nødvendigvis pedagogikken har forandret seg noe særlig. Og selv om tavla blir helt digital, så tilfører ikke nødvendigvis dette noe nytt til undervisninga, kontra det som var på krittavla. For denne digitale tavla, det egentlig bare en kjempestor datamus som fungerer på en annen type enn det vi hadde tidligere. For det når man bruker den digitale tavla, så det egentlig bare et skriveverktøy eller noe å peke på tavla. Det først når vi tar i bruk digital programvare som smart notebook at vi kan tilføre noe til undervisningen. Og vi har valgt å kalle den modulen her for interaktiv tavle i stedet for digital tavle. Interaktive skjermer, de kommer i mange forskjellige utførelser og versjoner. En interaktiv tavle kan være alt fra smarttelefonen din til en digital tavle. For elever i norsk skole det sannsynligvis en av disse to devicene som elevene forbinder med interaktive skjermer. Enten en iPad eller en datamaskin med touchskjerm. I denne modulen skal vi se på hvordan lærere bruker digitale og interaktive tavler. Men vi skal også se på hvordan eleven kan bruke interaktive tavler i sin skolehverdag. Og til slutt så skal vi se på hvordan man kan bruke interaktive tavler for å styrke samarbeidslæring med IKT. Denne modulen inneholder tre oppgaver. Den første, det digital tavleoppgaven for lærere. Men i motsetning til å stå og skrive på tavla, så skal du nå utvikle et interaktivt læremiddel. Der elevene kan finne ut og lære ting uten at nødvendigvis læreren til stede i klasserommet. Vi skal bruke programvaren Smart Notebook fra en leverandør av digitale tavler som heter Interactive. Det høres kanskje rart ut at vi velger et produkt fra en leverandør, men denne leverandøren markedsledende både i Norge og i verdensbasis. Smart Notebook følger da selvfølgelig disse smarttavlene som du finner rundt i mange norske klasserom. Og det ikke noe problem å bruke denne programvaren på andre typer digitale tavler enn smarttavler. Og du skal da lage et undervisningsopplegg ved det jeg kaller for den universale digitale verktøykassa for lærere, nemlig Smart Notebook. Og så i oppgave 2 så skal du bruke en av mine absolutte favorittverktøy med den ambisiøse tittelen Explain Everything. Det en programvare som du godt kan bruke som lærer på å lage opplæringsvideoer til dine elever, men vi syns at dette et fantastisk verktøy å la elevene utfolde seg i selv. Der de lager forklaringsvideoer til andre elever, til lærerne eller til en annen mottakergruppe. Explain Everything har en spennende tilnærming der du spiller inn små sekvenser om gangen, der det visuelt viser ting med å tegne, sette inn bilder, bruke film, samtidig som din fortellerstemme legger seg oppe på filmen. Og den tredje oppgaven, det en samarbeidsoppgave, og vi har valgt å kalle denne for samarbeidstavle. Den skal du gjøre sammen med 2-3 andre studenter i en samarbeidsøkt over nett. Dere skal bruke en samarbeidstavle. Da skal dere enten velge å bruke et Google-produkt eller et Microsoft-produkt eller et hvem som helst produkt hvis du finner noe annet. Og der skal dere gjennomføre en samarbeidsøkt som dere skal svare på en del spørsmål.
Dere skal delvis samarbeide bare ved hjelp av tavla, og av og til skal dere også bruke et videostøtteverktøy ved siden av, slik at dere kan snakke sammen og se hverandre samtidig som dere idémylder på denne samarbeidstavla. Tilsammen så er dette modulen interaktive tavler, og vi ønsker deg lykke til med denne modulen.